Faen, det er sånn som ikke har. Det er ikke så vanskelig å telle om det ligger seks der. Hun hadde klart de tre her. Men det som er jævlig er at dere har ikke byttet arbeid. Det er det. Det har dere ikke, faktisk. Men det er jo ikke bare å spille. Det er jo bytteansvarlig her borte. Skjøtte, han står og spiller sanger på den rosa mobilen nå. Det er verre enn at vi har tatt. Jeg får ikke slått meg. Du må ikke spørre meg. Ja, jeg er det tekniske. Det er greit. Han kastet av vinduet. Den vil faktisk... Den er... Ta en annen. Stråle. Du, Kristian, blir du litt irritert, eller? Kristian, du, det er bare en lek. Du skjønner vel det? Man kan ikke alltid vinne, vet du. Si noe da, Kristian. Vil du være litt alene, kanskje? Ja. Dere vant da, Samantha. Men hva skjedde med Kristian? Kristian er en dårlig taper. Ja, ja, jeg så det. Kristian måtte sette den ned og ta et par minutter. Han måtte det. Men det er bare gøy. Det skaper engasjement, sant? Det er bare vinnerinstinkt. Blant annet. Yes. Grattis med seieren, da. Takk. Kom igjen fra hjertet. Tørk tårene og la oss spise litt sær her. Ja, Kristian. Skal du ha til disse her, da? Ja.